I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shady hop up in the whip, but I ain't never seen it. Shady love the way I whip it in a two-seater. Og hei som folkene ser, velkommen tilbake til min kanal. I dag så spiller vi For Honor. Der tror jeg da, jeg regner med at jeg har litt lyst til å lage en serie på det her, som da blir at jeg skal levele den her mest mulig opp. Så det her blir da, jeg håper at, ja hvis jeg husker på det, så blir titelen mest sannsynlig starten på krigen eller noe. Jeg har spilt det her litt, men jeg er ikke så alt for god. Og det liker jeg ikke helt, fordi at det her er vanskelig. Så, ja. Jeg håper det her kommer til å gå bra. Og så håper jeg at folk liker det de ser på. Og, jeg er litt spent på, ja, han stakk, så det her blir vist nok en fight mot en bot. Så, jeg tror det her kanskje blir litt lett. Fordi at det her er mot en bot. Men det kan være. Ja, eller ikke, fordi at I trash. Ja, det her Jeg har ikke spilt det her på drit lenge, så jeg håper at jeg får det her til. Ja, ha det bra. Ja, og det her er et ganske voldelig spill, så ja. Det blir mye blod og sånn. Men jeg håper, det tror jeg blir å gå fint. Ok, kom igjen. Jeg må bare vinne 3 runder på rad, så jeg er litt usikker på om det her er en jente eller om det er en gutt. For at lage litt jentelyd da. Det hører dere sikkert. Ja, der vant jeg. Det var fint det. Så jeg tror jeg blir å levele opp en del på den her nå. Men ja. Round 3. Ja, fint det her at jeg bare lar ham hitte meg der. Ja, bare ja, ok, jeg er flink til å blokke det, vet du. Altså, jeg kan ikke tape mot en bot. Å nei, ha det bra. Ja, ok. Det trenger vi ikke å snakke om. Det der trenger vi ikke å snakke om. Jeg prøvde å dytte han ut. Men det går fint. Vi trenger ikke å snakke om det, selv om det var en boss. Men det er warm-up, så det går fint. Jeg fokuserer, for jeg vil ikke ta opp mot en bot igjen. Ja, ok, nå, da er vi tilbake. Nei vel, ikke la meg blockbreaker. Den er grei. Ja, ok, ha det bra. Jeg er ganske død nå. Ja, da var jeg borte igjen. Herregud, jeg er dårlig i det her spillet. Åh. Ja, som jeg sa, det her kommer til å bli en veldig lang serie. Eller, hvis det blir en serie, det spørs om dere liker det eller ikke. Hvis dere liker å se meg tape, så er det her serien dere må se på. Ok, kom igjen. Get dodged, boy. Boy. Ha det bra. Ok, jeg vant til slutt, men det var veldig dårlig av meg. Så
Forhåpentligvis nå så kommer jeg opp imot en som er litt bedre enn det her. Men jeg tror faktisk ikke at jeg bare blir å bruke han. Jeg tror jeg blir å bruke de andre også, fordi at jeg kan ikke bare bruke han. Det går ikke bra. Men vi kan jo se her, hva får vi? Ja, ok, vi ikke levelet opp enda. Bare masse bullshit. Den er grei. Next match. Find your opponent. Jeg tenker at nå så skal vi prøve på hun her i stedet. Orochi. Jeg tror det blir litt bedre. Jeg håper det blir bedre. On par with your enemy, så det betyr at jeg er like god, men hun der er også jævlig rask. Så det her kan gå begge veier. Ja. Round one. Jeg tror jeg skal la hun pushe meg, for at hun er ganske long distance. Come on, push me, baby. Eller så kan jeg pushe deg, det går fint det også. Og du kan bare gjøre sånn, det går jo fint. Åh, der skal du... Hun her er god. Dette kommer ikke til å gå bra. Ok, ha det bra. Åh, Gud. Jeg tror jeg kanskje må begynne å bruke hun jeg er best med. For at... hun her er ganske god, og jeg har brukt Orochi en gang. Så, ja. Åh, oh, jeg må fokusere på det. Helt sykt. Boy. Ja, hva du gjør det der for? Ja, nå er du død. Ha det bra. Ja, ok, det der var elendig. Ja, det her ser ut som til å bli et bittert tap. Jeg er ganske dårlig i det spillet her, har jeg merket. Jeg tenkte det kom til å gå litt bedre, men det gjorde det ikke. Så ja. Round 3. Ok, jeg har bare spilt her i 10 minutter, så kan jeg da filme en del runder. Så det kan være at det blir en 3 eller 4 runders video. Kom igjen, jeg må i hvert fall klare å ta hver ene gang. Boom! Kom igjen. Oh nei, bro, bro, bro. Åh, jeg er så drit. Huff. Det var faktisk helt elendig. Men ja. Jeg tror vi bare ses i neste game. Ok, så da har vi funnet game. Dette kommer til å gå forhåpentligvis bedre. Nå skal jeg bruke henne, jeg faktisk kan litt. Så jeg håper jeg får det til. Kom igjen nå. Åh, sette meg opp i stolen. Og ja, forresten, god jul. Dette blir da filmet inn på den 20. desember, klokka 10 på kvelden, så... Jeg vet ikke helt om den kommer ut i nå 20. desember, eller om den kommer ut i 21. eller 22. eller på julaften. Jeg vet ikke helt om den kommer ut. Så fort som mulig skal jeg slenge den ut. Ja, ok. Dette kan også være en ganske god en, men det virker som en mer stemmer enn en som faktisk kan det spille her, så... Åh, og så er han feg også. Ja, ok, han er ganske feg. Jeg har fått gjort en drit.
Han bare blockbreaker meg hele tiden, så jeg må... jeg er nødt til å finne en annen måte å ta han på. Men det går fint, håper jeg. Round two. Jeg tror jeg klarer å ta han, jeg vet ikke. Come at me, boy. Ja, jeg dør igjen, jeg. Ha det bra. Herregud, det er så dårlig å spille her. Og hun der er så feig også. For at hun bare driver å spamme hele tiden. Eller han. Jeg vet ikke hvem det er, men det er en jentekarakter. Så det her blir vanskelig. Jeg vet ikke om jeg klarer å ta av en gang. Ja, ok, jeg liker ikke det, helt det at hun får blockbreaker meg hele fette tida, det liker jeg ikke. Ja, ok, det her var faktisk bare en veldig feig person, og det hater jeg, for det er... Til vanligvis pleier jeg ikke å møte så feige personer, jeg pleier å møte folk som er litt sånn mer fair. Men det her var rett og slett bare feig. Så vi tar en runde til og ser om jeg klarer å ta dem. Så vi ses i neste runde. Ok, da var vi inne i et game. Jeg tenker at jeg har litt lyst til å prøve meg på ho igjen. Men det er litt risky. Jeg kan jo ta Kensei, men... jeg vet ikke hva, vi tar Nobushi. Ja. Jeg er bare nødt til det ho jeg har spilt mest med, så... Ok, bruker samme person, bare hun har spilt mye lenger enn meg, så har jeg litt mer, så det her blir veldig vanskelig. Kom igjen, vær så snill. Å, fokus her. Åh, Gud. Hun har truffet meg med mye heavy attacks. Dette er ikke bra. This is no good. Ok, jeg er nødt til å... Nei, det der var faktisk dårlig. Jeg prøvde å dytte henne ut herifra, men det var ikke like lett som jeg trodde. Det skulle bli, hun var litt bedre enn det jeg trodde. Jeg må slutte å undervurdere de her folkene her. Jeg må prøve hardt. Jeg tror jeg kommer til å tape den her også da, men... Jeg må ha trua på meg selv. Kom igjen, der ja, easy. Boom. Der, Åh, det her kan jeg faktisk klare. Kom igjen. Jeg husker ikke hvordan jeg tånte på det her, så... Kom igjen, push meg. Åh, der er du lucky. Victory. Tok av igjen. Round 4. Kom igjen, jeg kan ta 4 på 4. Boom, boom. Å nei.
Hell no, bro. Oh, bro. Åh, bro, bro. Ok, nu sliter jeg, nu sliter jeg. Ja, der, det var... Det var meant to be. Ja. Ok, da det last round win. Ja, jeg får håpe at dette blir en lang nok video, men dette blir kanskje en ganske kort en. Men si fra hvis du vil ha lengre video. For dette blir siste runde nå, for at, ja... Men, jeg håper dere liker det her, fordi det her er ganske hardt å spille, men, ja. Jeg klarer ikke å dodge heller. Blokk. Ok, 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 ok. Trekk tilbake, trekk tilbake. Ja, det var, passet egentlig fint at vi vant den siste. Ja. Det var så vidt at vi vant der, det, vi slet litt. Ja, så... hvis dere likte det her, ta gjerne og legg igjen en like. Skriv ned i kommentarfeltet hva dere har lyst til å se på videre. Eller om dere har lyst til å se noe annet. Så ses vi i neste ting jeg lager. Ha det bra!